Kødder du han angriper jo? Åh, det, de er så roe! Åh, se på han! Det er ikke angrep! Det er de der fiskene der, de er så aggressive! Det er gutta sine, det! Han gikk fader meg til angrep! De var ikke redde lys, og de var ikke redde droner. De prøvde å spise droner som er... 10 ganger større enn den. Se så kule! Skal du se på PC nå? Nei, jeg ser ikke på PC nå. Ok, da, for nå har jeg styrt som en gud her. Og du ser, de står ikke altså, som en uerstim. De står som en enkeltindivid, og du skal litt til å treffe dem. Og de vandrer rundt her, men den her er... Den er på posten. Nå står han her med kjøpulser. Poser seg. Og står akkurat som en knør, står på... Han står rett og slett på finnene sine. Du er så elegant, vet du. Da vipper man opp, og så kjører vi bort dit, og så anker vi opp der. Så tar jeg på litt lodd, sånn at vi går så og ser rett ned. Ja. Og så må jeg ta akkurat den. Det hadde jo vært så kul. Det kjente ikke ut som blåskjeft dette her da, men vi får se. Det er hei. Kan være hei. Dette er sannsynligvis akkurat den blåskjeften vi så på videoen. Nå har vi lagt oss med en GPS-motor som holder oss på nøyaktig det punktet der vi så den på video. Så slapp vi ned. Det tok kanskje halvt minutt, så fikk de første på, så kjente jeg det var blåskjeft. Smelte til. Mister den, slipper ned igjen, og så tar det med en gang igjen. Jeg ble usikker, men det var heldigvis taget art. Og det koser jeg meg med. Nå har vi fått akkurat det vi skulle ha. Både på droner, og nå på stang. Ganske flott eksemplar også. Nå skal jeg ta og få... Denne her kan vi sette ut igjen. 9,20, 9,30, så må du trekke på 30 gram på denne posen her. Så rundt 900 gram fisk. Den her tåler da fint å bli satt tilbake igjen. Oi! Den seiler fint ned der. Ser du den? Ja, ja, det var den.